Heidi og Anne driver matkroken på Geilo. Matentusiastene er opptatt av god kvalitet, og veldig takknemlige for at det finnes så mange flinke lokale produsenter. De synes det er en glede å få jobbe med flotte, kortreiste råvarer, og kunne ikke tenke seg å holde på med noe annet. Heidi og Anne får gode vilkår og bedre råd av en de kjenner. I en bank som strekker seg litt lenger, på både dem og bygda.